stjernen med 122 og 121,5 så langt. Litt baktrekk her nå for stjernen. Trenger å hoppe ned mot 127 meter for å kunne ta ledelsen her I åpningsrennet. Og her på stjernen ja, Bra, så han I nærheten I hvert fall. Ja, 126 meter. Det det lengste oppe så langt. Halvmeteren lenger enn Kowalski. Jeg synes Andreas flink. Fortsetter der han slapp I Lahti med å skyve rent ut over skiene sine. Holder en lav overkropp. Da får med seg masse hast. En ekstremt flink flyger. Hvis Andreas fortsetter å hoppe sånn som han gjør her nå, så tror jeg han kommer til å bli en ekstremt farlig vann når vi kommer til Vikersund. For der den bakka han kan hoppe ned hvert bidige hopp. Og da sanker man mange poeng. Og det nesten bare for Andreas å ligge...